Jeg heter Runar Hodne. Jeg regissør for Villanden her på Trøndelag Teater. Villanden handler om egentlig en familie som i starten av stykket har det meste, og i løpet av stykket mister alt. Men det handler også veldig mye om hvordan man tolker liv. Fordi når du lever ditt eget liv, så tenker du ikke så mye på egentlig hvordan det livet ser ut fra utsiden. Men når det kommer andre mennesker inn og forteller deg at ditt liv er feil, da blir man forvirret. Og det er veldig mange mennesker som bruker mye tid på å tolke andre menneskers liv. Og det kan være en stor utfordring, med mindre du er veldig, veldig sikker på hva slags liv du har selv. Og i dette tilfellet så er ikke Hjalmar det, eller han blir på en måte påvirket av andre menneskers oppfatning av ham. Og da begynner du rett og slett å seile altså, i ditt eget liv. Det er ikke så lett.